Leksjon 1. Komfortdrikker. Hva er en komfortdrink du liker på en kald dag? Jeg elsker en varm kopp kakao. Det varmer hjertet mitt. Det høres herlig ut. Legger du til noe spesielt til det? Ja, jeg legger vanligvis til marshmallows og et dryss kanel. Det høres deilig ut. Kakao kan virkelig løfte humøret. Det bringer tilbake minner fra barndommen min. Det er veldig trøstende. Jeg kan se hvorfor. Hva liker du å gjøre mens du drikker det? Jeg leser ofte en god bok eller ser på en film. Det er en perfekt måte å slappe av på. Jeg kan bli med deg neste gang. Leksjon 2. Støtte mental helse. Hva er en liten ting du gjør for å støtte din mentale helse? Jeg tar korte turer i naturen når jeg føler meg stresset. Det høres forfriskende ut. Hvordan hjelper det deg? Det renser tankene mine. Naturen får meg alltid til å føle meg rolig. Jeg er enig. Å være utendørs kan være veldig oppløftende. Ja, det lar meg puste og reflektere. Det er veldig gunstig. Kanskje jeg burde prøve det også. Det kan hjelpe meg å håndtere stresset mitt. Du vil glede deg over det. Naturen har en spesiell måte å helbrede på. Jeg gleder meg til å oppleve det. Takk for forslaget. Leksjon 3. Forbedringer i forholdet. Hva er en enkel vane som forbedret forholdene dine? Jeg begynte å øve på aktiv lytting. Det har forandret alt. Det er en flott vane. Hvordan gjør du dette? Jeg fokuserer helt på den andre personen når de snakker. Det høres effektivt ut. Merker du en forskjell i samtaler? Absolutt. Folk føler seg verdsatt når de virkelig blir hørt. Jeg er enig. Det viser at du bryr deg. Hvilke andre fordeler har du funnet? Forholdene mine føles dypere og mer meningsfulle nå. Det er fantastisk. Aktiv lytting er en verdifull ferdighet å ha. Leksjon 4. Øyeblikk av stolthet. Hva er et øyeblikk du følte deg overraskende stolt av deg selv? Jeg løp en gang maraton, og det overrasket meg. Det er imponerende. Hva motiverte deg til å delta? Jeg ønsket å utfordre meg selv og forbedre kondisjonen min. Og du oppnådde det. Hvordan følte du deg under løpet? Jeg følte stolthet med hver kilometer. Det var både tøft og givende. Det er en utrolig prestasjon. Hva lærte du av den erfaringen? Jeg lærte at jeg kan gjøre mer enn jeg tror. Det presset meg utover mine grenser. Det er en leksjon vi alle bør huske. Gratulerer med prestasjonen. Leksjon 5. College minner. Hva er et minne fra college du fortsatt ler av? Jeg husker den gangen jeg snublet på scenen under en presentasjon. Det høres pinlig ut. Hvordan taklet du det? Jeg lo av det, og det gjorde klassekameratene mine også. Det er en fin måte å takle. Humor kan lette vanskelige øyeblikk.
Ja, det ble til en delt vits blant venner. Endret det hvordan du følte deg om offentlig tale? Det gjorde det. Jeg ble mer avslappet fordi jeg lærte å ikke ta meg selv for alvorlig. Det er en viktig leksjon. Takk for at du delte det morsomme minnet. Leksjon 6. Den øyeåpnende filmen. Hva er en film du så som endret perspektivet ditt? Jeg så nylig en film som heter Et vakkert sinn. Den forteller historien om John Nash, en strålende matematiker. Jeg har hørt om den filmen. Hva med det endret perspektivet ditt? Filmen skildrer Nashs kamp med psykiske lidelser. Det fikk meg til å innse hvor medfølelse er viktig. Det høres kraftig ut. Fant du noen spesiell scene slående? Ja, en scene rørte virkelig hjertet mitt. Nash snakker om sine indre demoner, men streber likevel etter et bedre liv. Det må ha vært inspirerende. Endret det ditt syn på mental helse? Absolutt. Det åpnet øynene mine for utfordringene som mange møter stille. Jeg setter pris på hvordan filmer kan endre perspektivene våre. Vil du anbefale det til andre? Leksjon 7. Daglig oppgaveprioritering. Hva er et daglig spørsmål du stiller for å prioritere oppgaver? Jeg spør meg selv alltid, hva er den viktigste oppgaven i dag? Det er en interessant tilnærming. Hvordan bestemmer du hva som er viktig? Jeg analyserer tidsfrister og den potensielle effekten av hver oppgave. Det høres systematisk ut. Syns du det hjelper deg å holde deg organisert? Ja, det gjør det. Det holder fokuset mitt skarpt og stresset mitt lavt. Hva skjer hvis to oppgaver virker like viktige? Jeg velger den som stemmer mest overens med målene mine. Denne metoden fungerer bra for meg. Det gir mening. Jeg kan prøve metoden din for oppgavene mine. Leksjon 8. En nostalgisk aroma. Hva er en lukt du savner fra et sted du bodde? Jeg savner veldig duften av ferskt brød fra bestemors kjøkken. Det høres trøstende ut. Hvilke minner bringer den duften tilbake? Det minner meg om familiesammenkomster og varme samtaler. Det er dyrebare minner. Lærte bestemoren din deg å bake? Ja, det gjorde hun. Hver oppskrift bar en historie og en leksjon. Det høres ut som en vakker opplevelse. Baker du det brødet noen ganger? Jeg prøver å gjenskape det, men det smaker aldri det samme. Kanskje det er kjærligheten som gjorde det spesielt? Leksjon 9. Forlat huskontrollen. Hva er en ting du alltid sjekker før du forlater huset? Jeg sjekker alltid om jeg har nøklene mine. Det er viktig. Det er en god vane. Hva skjer hvis du glemmer dem? Hvis jeg glemmer nøklene mine, føler jeg meg engstelig og uforberedt. Jeg forstår følelsen. Har du et bestemt sted for nøklene dine? Ja, jeg oppbevarer dem i en bolle ved døren. Det hjelper meg å huske. Det er en smart strategi. Har du noen gang blitt låst ute? En gang var jeg låst ute i timevis. Det var frustrerende,
Jeg kan forestille meg. Rutinen din ser ut til å fungere bra for deg nå. Leksjon 10. Små avlat. Hva er en liten overbærenhet som lyser opp arbeidsdagen din? Jeg liker å ha et stykke mørk sjokolade på ettermiddagen. Det høres herlig ut. Hvordan løfter det humøret ditt? Sjokolade gir meg et raskt energiløft, og får meg til å føle meg lykkelig. Hvilke andre små avlat liker du? Jeg liker også å ta korte pauser for en rask spasertur utenfor. Trening og frisk luft kan være forfriskende. Har du lagt merke til en forskjell? Ja, det forbedrer fokus og kreativitet. Det virker som om du har funnet en perfekt balanse. Leksjon 11. Gjør helgene spesielle. Hvordan får du helgene til å føles spesielle? Jeg bruker tid på en hobby jeg elsker. Det bringer glede. Det høres fantastisk ut. Hva er din favoritthobby? Jeg liker å male. Det gjør at jeg kan uttrykke meg kreativt. Det er imponerende. Har du et spesielt sted for maleriet ditt? Ja, jeg har et lite studio hjemme. Det føles inspirerende. Hvordan føler du deg etter å ha malt? Jeg føler meg dyktig og avslappet. Det er en givende prosess. Jeg kan se hvorfor du elsker det. Leksjon 12. Uventede smaksparinger. Hva er en smak du parer uventet, men elsker? Jeg liker å pare peanøttsmør med sylteagurk. Det høres uventet ut. Hvordan oppdaget du denne kombinasjonen? En venn foreslo det i en snackpause. Jeg var nysgjerrig. Hva tenkte du etter å ha prøvd det? Jeg ble overrasket over hvor godt de utfyller hverandre. Det er fascinerende. Anbefaler du andre å prøve det? Absolutt. Det høres kanskje rart ut, men det er deilig. Jeg elsker å prøve nye ting. Takk for at du delte den unike sammenkoblingen. Leksjon 13. Imponerende museer. Hva er et museum eller galleri som etterlot et sterkt inntrykk? Louvre i Paris rørte meg dypt. Jeg kan forestille meg. Hva gjorde det så minneverdig for deg? Kunstverkene forteller historier. De forbinder fortiden med nåtiden. Hadde du et favorittstykke der? Ja, Mona Lisa fengsler meg. Uttrykket hennes er mystisk. Det må ha vært en flott opplevelse. Det var det virkelig, John. Jeg anbefaler å besøke den en dag. Takk for at du delte en så inspirerende opplevelse. Leksjon 14. Forenkling av livet månedlig. Hva er en måte du prøver å forenkle livet ditt hver måned? Jeg rydder opp et bestemt område i hjemmet mitt hver måned. Det høres produktivt ut. Hvordan bestemmer du hva du skal rydde opp? Jeg fokuserer på områder som samler gjenstander over tid, som skapet mitt. Det er sannsynligvis veldig frigjørende. Syns du det hjelper tankegangen din? Ja, det gir klarhet og fred. Jeg føler meg lettere.
Hvordan finner du tid til å gjøre dette? Jeg satt av en dedikert dag. Det blir et personlig ritual. Det er en god idé. Takk for din innsiktsfulle tilnærming. Leksjon 15. Energiserende sanger. Hva er en sang du spiller når du trenger energi? Jeg elsker sangen Uptown Funk av Mark Ronson. Det er et optimistisk valg. Hva med sangen gir deg energi? Rytmen er smittsom. Det får meg til å danse. Hvordan motiverer det deg under arbeidet ditt? Det øker humøret mitt og holder meg fokusert. Det høres effektivt ut. Har du noen andre favoritter? Jeg liker også Happy av Pharrell Williams. Det løfter alltid humøret mitt. Musikk er et kraftig verktøy. Takk, Anna, for at du delte favorittene dine. Leksjon 16. Luksuriøs boligforbedring. Hva er en liten hjemmeforbedring som føltes luksuriøs? Jeg har nylig lagt til et regndusjhode på badet mitt. Det føles som et spa. Det høres fantastisk ut. Hvordan endrer det dusjopplevelsen din? Vannet renner som et mildt regn. Det får meg til å føle meg avslappet og uthvilt. Jeg ser hvordan det kan være luksuriøst. Har du installert det selv? Det gjorde jeg. Det var overraskende enkelt og billig, men effekten er stor. Har du lagt merke til noen forskjeller i humør eller avslappning? Ja, jeg liker dusjene mine mer. Det er et øyeblikk av fred i min tid. Interessant. Det høres ut som en liten forandring kan gi stor glede. Leksjon 17. Opprettholde vennskap på lang avstand. Hva er noe du gjør for å opprettholde vennskap på lang avstand? Jeg lager en tidsplan for virtuelle kaffedatoer med venner. Det høres smart ut. Hvordan finner du tid til disse datoene? Vi er enige om en bestemt dag hver måned, noe som gjør det lettere for alle. Bruker du noen spesiell plattform for disse møtene? Jeg bruker oftest videosamtaler. Det gjør samtalen mer personlig. Det er en god idé. Har du funnet ut at det hjelper med å holde vennskapet sterkt? Definitivt. Å se ansiktene deres gjør en forskjell. Det føles mer ekte. Jeg kan forestille meg. Det er hyggelig å koble til tross for avstanden. Leksjon 18. Sesongtradisjoner. Hva er en tradisjon som hjelper deg med å markere årstidene? Hver høst plukker jeg eple med familien. Det er en spesiell tid. Det høres herlig ut. Hva liker du mest med det? Jeg elsker å være utendørs. Den friske luften og vakre farger er fortryllende. Gjør du noe spesielt med eplene du plukker? Ja, vi baker peier og lager sider sammen. Det bringer oss nærmere. Det virker som en fantastisk bindingsopplevelse for familien din. Det er det virkelig. Hvert år skaper vi nye minner sammen. Takk for at du delte denne hjertevarmende tradisjonen, Anna. Leksjon 19. Øve på selvmedfølelse. Hva er en liten måte du praktiserer selvmedfølelse på?
Jeg tillater meg selv å ta korte pauser i stressende dager. Det er en interessant tilnærming. Hvordan hjelper disse pausene deg? De lar meg lade opp og få klarhet. Jeg føler meg mer balansert etterpå. Hvilke aktiviteter liker du i disse pausene? Jeg går ofte en tur eller leser noen sider av en bok. Det slapper av tankene mine. Det er flott å ha enkle måter å ta vare på seg selv. Ja, selvmedfølelse er så viktig, spesielt i utfordrende tider. Takk for at du delte din verdifulle innsikt, Anna. Leksjon 20, matlagingsinnovasjoner. Hva er et verktøy eller en gadget som endret hvordan du lager mat? Min Instant Pot har endret matlagingen min fullstendig. Det sparer tid. Det høres fantastisk ut. Hvordan fungerer det? Den kombinerer flere tilberedningsmetoder, som trykkoking og langsom matlaging i en maskin. Har du prøvd nye oppskrifter siden du fikk den? Ja, det har jeg. Jeg kan lage mat på en brøkdel av tiden. Det høres praktisk ut. Hjelper det deg å spise sunnere også? Definitivt. Jeg kan tilberede ferske ingredienser lettere. Takk for at du delte det innovative matlagingsverktøyet, Anna. Leksjon 21. Oppdage lidenskaper. Hva er et spørsmål du stiller for å lære om noens lidenskaper? Jeg spør ofte, hvilken aktivitet får deg til å miste oversikten over tid? Det er et smart spørsmål. Hvorfor tror du det er effektivt? Det avslører hva som begeistrer dem. Det åpner for dypere samtaler. Har du oppdaget noen overraskende interesser fra dette spørsmålet? Ja. Jeg lærte en gang at en venn elsker keramikk. Det åpnet øynene mine. Det er virkelig interessant. Det viser hvor unik hver person er. Nøyaktig. Vi har alle lidenskaper som venter på å bli utforsket. Takk for at du delte din gjennomtenkte tilnærming, Anna. Leksjon 22. Koble fra jobben. Hva er en hobby som hjelper deg å koble fra jobben? Jeg liker hagearbeid. Det gir meg fred og glede. Det høres fantastisk ut. Hvordan kom du inn i hagearbeid? Jeg begynte under lockdown. Det ble en kjærlig flukt fra daglig stress. Hva dyrker du i hagen din? Jeg dyrker grønnsaker og blomster. De tilfører skjønnhet til livet mitt. Hagearbeid høres avslappende ut. Har det lært deg noe om tålmodighet? Ja, det har lært meg å sette pris på vekstprosessen. Takk for at du delte denne berikende hobbyen, Anna. Leksjon 23. Endre perspektiver. Hva var en gang du ombestemte deg om noe viktig? Jeg trodde en gang at suksess bare handlet om penger. Jeg har siden endret syn. Det er et betydelig skifte. Hva forårsaker denne endringen? Jeg deltok på et seminar om personlig oppfyllelse. Det åpnet øynene mine. Hvordan definerer du suksess nå? Jeg ser suksess som å oppnå lykke og balanse i livet. Det er et gjennomtenkt perspektiv. Har du delt dette med andre?
Ja, jeg oppfordrer venner til å finne sine unike definisjoner av suksess. Takk for at du delte din inspirerende reise, Anna. Leksjon 24 feirer tradisjoner. Hvordan feirer du dine kulturelle eller familietradisjoner? Jeg lager spesielle måltider i kulturferier. Det knytter meg til røttene mine. Det høres meningsfullt ut. Hvilke måltider tilbereder du? Jeg lager bestemorens oppskrifter, som har blitt videreført. Hvordan påvirker disse måltidene feiringen din? De minner meg om familiesammenkomster og skaper en følelse av tilhørighet. Det er vakkert. Mat har en måte å bringe folk sammen på. Nøyaktig. Å dele disse tradisjonene bidrar til å opprettholde familiebåndet vårt. Takk for at du delte de vakre feiringene dine, Anna. Leksjon 25. Søvnforbedringsapper. Hva er en app som hjelper deg med å sove bedre? Jeg bruker en søvnsporingsapp som heter Sleep Cycle. Det har forbedret hvilen min. Det høres nyttig ut. Hvordan fungerer det? Den analyserer søvnmønstrene mine og vekker meg i den letteste søvnfasen. Har du lagt merke til noen fordeler siden du bruker den? Ja, jeg føler meg mer uthvilt og energisk i løpet av dagen. Det er imponerende. Søvn er så viktig for den generelle helsen. Absolutt. Jeg anbefaler det til alle som ønsker bedre søvn. Takk for at du delte en så nyttig app, Anna. Leksjon 26. En dag med utforskning. Hva er et sted du vil tilbringe en hel dag med å utforske? Jeg vil gjerne utforske British Museum i London. Det er fascinerende. Det er et utmerket valg. Hva gjør det så interessant for deg? Museet har gjenstander fra gamle sivilisasjoner. Hver forteller en unik historie. Jeg er enig. Historien er rik og fengslende. Er det en spesifikk utstilling du vil se? Gleder meg til å se Rosetta Stone. Det representerer nøkkelen til gamle språk. Det må være imponerende på nært hold. Har du vært på museum før? Ja, jeg besøkte Louvre. Det var en uforglemmelig opplevelse. Museer kan transportere oss gjennom tiden. Jeg tror de inspirerer til dypere forståelse. Leksjon 27. Små økonomiske vaner. Hva er en liten økonomisk vane som forbedrer budsjettet ditt? Jeg begynte å spore utgiftene mine daglig. Det har vært livsendrende. Det høres effektivt ut. Hvordan sporer du utgiftene dine? Jeg bruker en enkel app på telefonen min. Det er veldig brukervennlig. Jeg kan se hvordan det vil hjelpe. Hva har du lært av sporing? Jeg har lagt merke til hvor pengene mine går. Dette hjelper meg med å identifisere unødvendige utgifter. Det er mektig kunnskap. Har du gjort noen vesentlige endringer? Ja. Jeg kutta ned på å spise ute. Å lage mat hjemme sparer meg penger. Det er en flott strategi. Jeg burde prøve det selv. Leksjon 28. Ta pauser.
Hva er en måte du minner deg selv om å ta pauser i løpet av dagen? Jeg setter en tidtaker for hver time. Det er en enkel påminnelse. Det høres nyttig ut. Hvordan føler du deg etter å ha tatt pauser? Pauser forringer meg. Jeg kommer tilbake til jobb med bedre fokus. Jeg er enig i det. Hva gjør du i pausene dine? Jeg strekker meg, tar en drink eller tar en kort spasertur utenfor. Det høres ut som gode valg. Hvor lang tid tar du vanligvis på pausene dine? Jeg tar omtrent 5 til 10 minutter. Det frisker opp tankene mine. En slik liten innsats fører til store fordeler. Leksjon 29. Morgenritualer. Hva er et morgenritual som hjelper deg å føle deg sentrert? Jeg mediterer i 10 minutter hver morgen. Det setter en positiv tone for dagen min. Det høres beroligende ut. Hvordan mediterer du? Jeg sitter på et rolig sted og fokuserer på pusten min. Dette renser tankene mine. Det høres gunstig ut. Har du lagt merke til noen endringer siden du starta? Jeg føler meg mer fokusert og mindre engstelig gjennom dagen. Meditasjon kan påvirke tankegangen vår betydelig. Har du andre morgenrutiner? Jeg drikker også et glass vann og skriver i dagboken min. Det er utmerket. Å føre en journal kan tydeliggjøre tanker. Leksjon 30. Klasseromsminner. Hva er et barndomsklasseromsminne som skiller seg ut? Jeg husker kunstklassen min levende. Det var favorittemmaet mitt. Kunstklasse høres hyggelig ut. Hva gjorde det spesielt for deg? Læreren min oppfordret oss til å uttrykke oss. Det føltes befriende. Det er fantastisk. Har du laget noen minneverdige prosjekter? Ja, jeg malte et veggmaleri med klassekamerater. Det fremmet teamarbeid. Det må ha vært en flott opplevelse. Hva lærte du av det? Jeg lærte verdien av samarbeid og kreativitet. Disse leksjonene inspirerer meg fortsatt. Det er utrolig hvordan minner kan forme oss. Leksjon 31. Uventede leksjoner fra reiser. Hva er en tur du tok som lærte deg noe uventet? Jeg besøkte Japan i fjor. Det var en livsendrende opplevelse. Det høres spennende ut. Hva lærte du der? Jeg lærte viktigheten av mindfulness i hverdagen. Det er interessant. Hvordan så du denne praksisen i aksjon? Japansk kultur legger vekt på å være til stede. Jeg følte meg mer bevisst under besøket. Det er en betydelig takeaway. Har du tatt i bruk noen nye vaner fra den turen? Ja, jeg begynte å praktisere mindfulness daglig. Det har påvirket livet mitt positivt. Det er fascinerende hvordan reiser kan åpne øynene våre. Leksjon 32. Mislikte matvarer. Hva er en mat du en gang mislikte, men nå elsker? Jeg pleide å mislike rosenkål. Nå synes jeg de er deilige. De er overraskende. Hva forandret ditt syn på dem? Jeg lærte å lage dem ordentlig.
Steking får frem søtheten deres. Det høres velsmakende ut. Har du prøvd dem forberedt på en bestemt måte? Ja, jeg steker dem med hvitløk og olivenolje. Det forbedrer smaken. Det er interessant hvordan matlagingsmetoder kan forvandle mat. Absolutt! Jeg oppfordrer andre til å gi dem en sjanse. Jeg vil absolutt prøve rosenkål igjen, takket være tipsene dine. Leksjon 33. Tilpasse arbeidsområder. Hva er en måte du tilpasser arbeidsområdet ditt på? Jeg pynter skrivebordet mitt med planter og motiverende sitater. Det høres forfriskende ut. Hvordan påvirker disse elementene arbeidet ditt? De skaper en positiv atmosfære. Det hjelper meg å holde meg inspirert og fokusert. Jeg kan se hvordan et personlig rom kan løfte humøret. Har du et favorittsitat? Ja, jeg elsker dette sitatet. Tro at du kan, og du er halvveis der. Det er et kraftig budskap. Hvordan påvirker det deg? Det minner meg om å være bestemt, spesielt i utfordrende tider. Å tilpasse rom kan føre til bedre produktivitet. Leksjon 34. Å ta imot gjester. Hva er en ting du gjør for å få gjestene til å føle seg velkomne? Jeg forbereder et koselig rom for dem. Komfort er nøkkelen. Det er gjennomtenkt. Hva inkluderer du i det rommet? Jeg tilbyr myke tepper, snacks og drikke. Det skaper en varm atmosfære. Det er utmerkede detaljer. Hvordan reagerer gjestene dine vanligvis? De setter alltid pris på innsatsen. Det får dem til å føle seg hjemme. Det er veldig viktig når du har vært. Har du en favorittsnack å tilby? Jeg elsker å servere hjemmelagde kaker. De er alltid en hit. Hvem elsker ikke cookies? Du har gode vertskapsevner, Anna. Leksjon 35. Favorittdufter til hjemmet. Hva er en favorittduft du bruker i hjemmet ditt? Jeg elsker å bruke lavendel. Det er beroligende og hyggelig. Det høres herlig ut. Hvordan bruker du det i hjemmet ditt? Jeg bruker lavendel essensiell olje i en diffusor. Det må skape et beroligende miljø. Forbinder du lavendel med noe spesielt? Ja, det minner meg om bestemorens hage. Minner kan øke opplevelsen av dufter. Absolutt. Dufter har kraften til å fremkalle følelser. Takk for at du delte din favorittduft, Anna. Det er deilig å høre.